Kjære Hafslund, undertegnet herpetolog. Det betyr slangeforsker. Og har hatt en glede å få studere slanger i Ceylon. I høst har jeg vært hjemme i Norge på ferie og sett deres programmer om dyr på nært hold. Jeg forstår at jeg meget opptatt av god mat, og derfor tillatt meg å sende med en stor lekkerbisken. Slangen i denne baggen her er en tigerpyton, og den er nesten 4 meter lang. Ikke den lille der. Og 15 kilo veier den. Jeg fanget den for et par måneder siden, og den har oppført seg eksemplarisk, kveler en stor kanin per uke. Håper de får glede av den. For sikkerhets skyld har jeg gitt den en ekstra kanin til frokost i dag. Skulle den mot formodning få lyst på dem, så har en skarp kniv for hånden. Skjær kvikt av hodet, så lever i hvert fall de videre. Men du, forsiktig nå. Se slangen dypt i øyet, kanskje oppdager de noe interessant ved synet. Hilsen Dr. Philos B. Hæ Tischbein, Institute of Herpetology, Columba, Ceylon. Det kan ikke være levende, vel, hva? Nei, det kan ikke være levende. Jo, la oss prøve. Nei, det, hva? Forsiktig nå. Hvor hodet? Se det så dødt, hva? Jeg finner ikke hodet på. Jeg bør helt se hodet, ja. Det en hodeløs fanger, den. Ja, jeg ser ikke hodet. Du, det ligger borti hjørnet der. Hodet er kanskje kuttet av, hva? Det ikke farlig, den her, da. Jo, jeg tror det ikke. Og... Ja, du lever jo, Jøss. Oi, Jøss, se her. Tei. Skal vi se, hvor hodet? Jeg vil gjerne se hodet, så jeg vet at... Her halen. Er det halen? Ja. Du, den var flott. Ja, da vil jeg få lov å si takk for meg, du. Jeg tror ikke jeg... Den var flott. Og det var virkelig noe, gutt. Oi. Hva er den der over her? Over der, da. Den er jo en kveldslange, jo. Ja, det var en skarp kniv, har du det? Nei, jeg kjenner den. Ikke drep den der. Nei, oi, ja, men jeg kjenner han tar meg i... Hva? Nei, bare meg vel. Den er ikke giftig også vel, hva? Nei, han bare kveler. Men det, han har... Ta han nå, for det... Det var virkelig en vill en gutt. Oi. Men han sa det var lekker bisken. Skal vi ta han til middag med sammen? Nei. Han var faktisk halvferdig. Det var slangehodet.